Hei, velkommen tilbake til Småbrukerne. Vi har akkurat kommet tilbake fra Notodden, fra Syftestad gård, hos Lise Syftestad og Martin Litvitski. Ja, veldig hyggelig. De har mye å bidra med, både med hensyn til småbruksliv og hvordan du skal nå fram til potensielle kunder. Følg med. Business på småbruket. Nå er vi i gang. Da er det gjort. Vi er tilbake. På Syftestad gård så er det mye liv om dagen. Det stemmer. Både i mager og ute, og det bare koker overalt. Ja. Er det sånn fruktbarhetsgaranti å flytte hit, eller? Ja, akkurat nå så er det en god fruktbarhets, hva heter det, kurve. Den på vei oppover. Jeg gravid, Pus gravid, vi har gravide ullgriser, vi har vel gravide geiter også. Så vi vurderer sånn å reklamere for det da, at det fruktbarhetsgaranti når man kommer hit. og det bør du være veldig gode penger i. Ja, altså, ja. Så mye folk som folk investerer for å bli gravide. Ja. Det er jo det er det som er business-ideen der. Det er kanskje det vi skal liksom guide oss mot. Ja, vi driver og leier ut en unik overnattingsplass her. Og i helga så var det faktisk et par som forlovet seg der. Så ting skjer her på garen, altså det er litt kjærlighetsrede. Ja. Så herlig. Ja. Det var et fint uttrykk på det, og så var det egentlig litt sånn original, fordi det er mange som er opptatt av business på småbrukene sine, og som drømmer om, og også har gjort som dere da, og faktisk tatt det store steget ved å hoppe et annet liv og satse på småbruk, men sånn fertilitetsklinikk på småbruk. Den var litt ny. Ja, det er kanskje feil å si en garanti, men vi kan i hvert fall garantere for litt romantikk og idyll. Ja. Da. Ja. Vi har bare kikket så vidt forløpig på tunet, og så tar vi en runde etterpå. Men det er utrolig vakkert her. Ja. Vi kan absolutt ikke klage også. Nei. Vi er jo bodd der i snart 2 år, og vi våkner fortsatt og bare, Lise, kom og se på utsikten. Ja. Lise, kom og se på, det er fint lys. Oi, ja. Det er tåke, og det er sånn. Så vi blir fortsatt veldig sånn, har fortsatt den lykkerusen, og vi faktisk innser at her bor vi. Vi er ikke bare på ferie. Ja. Det er sånn det føles ut i starten. Vi var bare på hyttetur. Ja. Men det er vi faktisk ikke. Nei, det er hjemme, og det er vi utrolig glad for. Ikke sant? Og her er det rød gamle stabbur, og en klassisk rød låve, og altså, det er flere ulike gamle bygninger, og det blir jo et eget miljø. Altså, for utsiktene kunne dere jo hatt fra et byggefelt, ja, det men det hadde jo ikke blitt det samme. Nei. Og så, når vi flyttet hit, så syntes vi at det var så stort, at man hadde så mange bygninger, og tunet var så stort, det var masse plass, og nå er vi sånn, det er alt for lite. Ja. Vi bare har lyst til å utvide, vi trenger mer plass, og ja. Men det er det når du flytter fra 2 leiligheter på 50 kvadrat på Løkka, så, så var det liksom på det å kunne få et hus, og ha et eget vaskerom, det var liksom, oi. Det var min drøm, å ha et eget vaskerom. Ja, men du, og den der, for den er jo klassisk, ikke sant, for alt skal jo, altså man vil jo ha to soverom, men den tørkestativet som står i stua, den som finner på en god løsning for det på de små leilighetene, for alle er dritforbanna, men det må jo stå i stua. Man må tørke de klærne. Og så har du, men kan ikke dere beskrive litt, sånn som du sa når vi kom hit og ikke blir lei av dette, kan ikke dere beskrive litt liksom, plasseringen av Syftestad gård, som dere har kalt nye bostedet deres? Altså, man ser jo ikke hvor fin den plassen her er fra hovedvegen. Du må på en måte kjøre opp den bratte bakken til oss og komme på oppsida for å få det skue da, på en måte. Så jeg føler at den er en litt sånn hemmelig plass hvis ikke du har vært her. Og så er det jo den bratte bakken som er, som er ordentlig spennende på vinteren. Så du kommer opp, og så kommer du ut på tunet, og så ser du en helt unikt fin utsikt over Heddalsvatnet, som er her på Notodden, og
utover Telemarksfjella og den fantastiske Telemarksnaturen, gårdene som ligger sånn fint langs med åsene. Og, ja. Det en utsikt som vi falt veldig for. Mm. Det var nok kanskje det som gjorde at det ble her, da. Det var en av, og så hadde ikke så mange krav om hvor vi skulle ende opp. Men akkurat dette med, jeg sa, jeg måtte ha utsikt til vann og fjell. Og så kunne egentlig jeg bestemme resten. Så kunne Lise bestemme resten, så det er liksom bare, det er det jeg tenkte. Så da er det liksom når vi... Veldig greit for meg, da. Sånn det stort sett. Og det jo bare fordi jeg er vant til, jeg jo flyttet fra Polen når jeg var liten, og så har jeg jobbet mye på farta, så jeg flyttet, eller ikke flyttet mye, men jeg bodde mye i en bag, på grunn av jobben. Så... så derfor så har det på en måte bare vært at ja, det ikke for meg å kjøre en bil en time eller to eller tre den ene eller andre veien hadde ikke så mye å si eller det har ikke mye å si så derfor så, når Lise sa ja, men jeg vil til Telemark, så sa jeg ok, greit, der mot Sørlandet, der mot der familien min bor, det er fortsatt litt nærme Oslo, så ja, så derfor så endte vi opp her. Ja. Og Notodden er jo egentlig veldig sentralt. Det er det. Det er veldig korte avstander til veldig mye. Ja. Typ 2 timer til Oslo. Ja. Ja. Halvannen. Halvannen, ja, ikke sant? For sånn har det blitt med litt veiutbedringer og sånn. Ja, nettopp. Så det er jo ikke lange suppen, men allikevel, som du sier, her er det jo både fantastiske fjell og sjø, og helt sånn malerisk med de gårdene. Ja, ja. Så, og som fotograf... ja, det er jo drømmen, vet du. Ja, så er det jo det. Ja, ja. Og det har dere jo virkelig vist også da, på Instagrammen deres, hvor for alle som har lyst til å se hvordan det ser ut, så har jo dere vist også den idyllen i masse til alle årstider også. Mm. Og det er jo egentlig litt av det dere holder på, eller ikke bare holder på, men er godt i gang med å bygge opp også, for dere har jo fått snart 20 000 følgere som... elsker den drømmen som dere lever da, ja. Som jeg tror fider seg litt på faktisk å se alt liksom, kan du si litt om den kontrasten fra dere flyttet til nå liksom, det er jo vært et ordentlig bytte. Det er jo litt det at med akkurat det der med å dele det på sosiale medier føles veldig naturlig for oss fordi vi begge kommer fra mediebransjen da. Og vi flyttet jo hit og hadde null gasjerfaring, og hadde også bare vært kjærester i 4,5 måneder. Så vi tenkte at dette må det jo være noen der ute som kan synes det er spennende, selvfølgelig meg. Men også kanskje noen kan kjenne seg igjen, bli inspirert. Og det er jo derfor at det føltes veldig riktig å dele, og så har det på en måte skjedd veldig organisk at folk har likt det da. Men når du spør om overgangen fra bylivet til å flytte hit, så har det jo, jeg tror jeg i hvert fall så for meg litt sånn, flytte på gard, jeg ville ha geiter, jeg så for meg det skulle bli veldig sånn slow living, veldig sånn blomsterkjole på tunet liksom. Det er veldig lite slow i hverdagen vår. Ja. Det er altså så hektisk, spesielt nå om dagen. Martin jobber veldig masse ved siden av gardsdriften også, akkurat nå, med freelance-livet. Og det gjør jo jeg også, men som gravid så er det litt sånn begrenset hvor mange jobber jeg tar på meg. Og så er det, vi har masse arrangementer, vi har gjester på utsikten, som hytta vår heter, vi skriver bok, vi har jo alle disse dyra som skal tas ansvar for, og vi dyrker egen mat. Altså, den tiden her nå er alt annet enn det jeg kanskje så for meg når vi skulle komme. Og så har vi fått helt annet. Men vi nyter det. Vi elsker at det er så hektisk, selvfølgelig. Det er liksom herlig og hektisk, da. Ikke sant? Så det har gått fra en hektisk til en annen hektisk, men en bedre hektisk. Ja. Skjønner jeg det riktig der? 100%. Det som er kanskje største forskjellen som vi har snakket mye om, er jo dette her. Når vi var i Oslo, så var vi veldig... Da hadde vi veldig hektisk. Lisa er det mest sosialt liv. Ja. Og jeg jobbet jo døgnet rundt, og det var liksom hvor vi la oss på kvelden og var så slitne i hodet. Mens her legger vi oss på kvelden og er slitne i kroppen. Fordi vi har vært ute og holdt på. Vi har bært, vi har bygd noe, vi har vært i hagen, vi har stelt med dyra. Og det er liksom...
en meningsfull måte å være sliten ja, på en måte. Ja. Og det føles liksom på den overgangen var jo på en måte bare at det var jo, vi har virkelig liksom alt startet på en måte med en drøm hvor en klisjé det å si, så startet det med en drøm på hver vår side at vi begge ville bo landlig til og ha liksom plassen og roen og sånt. Så når vi møttes så gikk det veldig fort at vi bare, ok, men la oss gjøre det, hva er det beste som kan skje? Og så tenkte vi, og så har vi jo veldig, vi er jo veldig heldige som har yrker som gjør at vi kan jobbe fleksibelt. Vi kan liksom hoppe inn på en lokalavis, og Lisa hadde en liten vikariat helt i starten her, fordi da passer det liksom med det, og jeg kunne jobbe fortsatt freelance og reise rundt og så videre. Så det har på en måte vært noe at vi har hatt en drøm, men vi vet jo fortsatt ikke på en måte vår endestasjon, hvor skal vi? Drømmen utvikler seg jo hele tiden, egentlig. Ja. For en ting var jo den drømmen om å bo landlig, men vi har også begge hatt en drøm om å skape sammen, da. Skape noe eget. Og Martin har jo drivet masse selskaper og skapt i mange år. Men skape sin egen arbeidsplass, ja, det er jo litt det handler om. Og være gründer, da, på en måte. Og det å kunne, vi så jo forekommet at vi kunne kanskje gjøre det, og gjøre drømmen om å bo her, da, på gården, også til business. Ja, ikke sant? Og det er jo det vi er liksom sånn i ferd med å gjøre, og stadig utvikler, da. Ja. Og den er jo den er jo veldig uslepen, den ideen, fortsatt. Men vi finner liksom ut av det. Og vi har, det er litt det som har vært viktig for oss, er å ha mange bein å stå på, og tørre å prøve ting, og ikke på den låse oss til at det er bare vi driver kun med økologisk dyrking, det er det vi gjør, ingenting annet, for å si en teit eksempel. Ja, ja, nei, men det er, jeg synes det er helt feil, for det er lett å tenke at, ok, jeg skal kjøpe meg en gård, og jeg skal bli bonde, og jeg skal drive med økologisk dyrking, og ha 10 høner. Og nå tenker du, det var veldig konkret, men akkurat nå har jeg og en venninne, vi har en markedshage og 10 høner. Ja, ikke sant? Hun eier gården. Ja. Så jeg har ikke gjeldet. Men, men altså, det er lett å tenke at det er det man skal gjøre, og kun det. Ja. Men det blir hobby. Ikke sant? Det er det det blir, og det er jo litt det vi innså veldig fort. Det er jo på en måte bare at for oss, liksom, det er jo sånn det startet da, så når vi flyttet, så sa Lise, å, jeg har alltid drømt om å ha en geit. Så sa jeg, ok, men da skal vi oss en geit. Og så skaffet vi oss en geit, og så ble jo plutselig jeg også helt solgt for geiter. Og så plutselig så fikk vi, gikk fra 2 til å ha 8, fordi de redde for meg å se, og så plutselig så, og det er jo, og det hadde aldri i livet trodde at jeg skulle si at å være med på geitefødsel skulle være noe av det mest fantastiske jeg vet, det å se liv bli til. Det er så sjeldent man kommer så tett på, og det er liksom å se den, de Moses-tingene, ja, altså det er jo helt, og det er helt utrolig, for det er liksom, det er jo de tingene da, som vi lærer underveis, så det er liksom, ok, vi prøver geiter, oi, så merker vi at, hva kan vi tilføye til Notodden? Jo, det er manko på overnattingsplasser. Ok, flott, hvis vi har flott plass, vi har tomta, og vi har dette med kunnskap om å markedsføre, så tenkte vi, ok, greit, men da kan vi tilføye det da. Så, så når vi driver med overnatting her, så har vi jo hatt en del gjester nå som har vært her sin, ja, sin høst når vi slapp dette. Og da er det viktig å tenke igjen, ikke bare oss selv at vi skal gange på det, men også tenke på alle rundt oss. Vi synes at dette med naboskap er helt fantastisk i forhold til Oslo. Du vet knapt hvem naboen din er. Her er det kjempefine folk som bor rundt oss, og vi har veldig bra forhold til alle. Og man blir jo på en måte litt som kollegaer også. Ja. Og fordi man jo backer hverandre. Ja, og det er liksom den å kunne vise hverandre frem, det at, at de aller fleste som har vært her ender opp hos nere for å smake litt på sider, eller kjøpe med en siderflaske hjem, eller eplemos, eller whatever. Eller at noen skal gå til å kjøpe noe selvplukket blomster, eller hage på nabogården her, og så det er viktig for oss å dra andre fram, og spille hverandre gode. Og det tror jeg også kan gagne vår business, ikke sant? At vi er, hvis vi kan vise at Notodden og området rundt har masse å by på, så vil vi jo aldri bli konkurrenter med gårdene her. Men vi vil jo alltid bare bli et større tilbud, og markedet vil jo bare liksom utvide seg.
Så det at vi nå mange driftige folk i nærområdet, tror vi bare en kjemperessurs. Fantastisk. Og det litt det der som vi også snakker mye om og veldig opptatt av, det der med sjølberga i lokalsamfunnet. Ja. For ingen kan gjøre alt alene, men sammen med lokalsamfunnet så kan man utfylle hverandre, og det jo da det blir bra. Ja. I tillegg blir det et bedre samfunn og mye hyggeligere å leve. Men det er jo superviktig. Ja, kjempeviktig. Men jeg tenkte også på det du sa med hvilke, sånn, den overgangen fra byliv til gardsliv, da. En ting som vi har slitet litt med, eller som har vært en utfordring for oss, jo at vi veldig utålmodige sjeler, begge to. Og hvis det hadde vært opp til oss, eller meg i hvert fall, så skulle gjerne loven vært pusset opp, og vi skulle ha bygd flere småhytter, og vi skulle hatt rive i et bygg, og vi skulle hatt utvidet grønnsakshagen, helst før åpen gård i juli, på en måte. Mm. Ja. Men så har jeg skjønt da, etter to år, det har tatt litt tid, på en måte, at vi har jo kjøpt kun et livsprosjekt. Man færer ikke drømmegarn på et år, liksom. Nei. Og det å lande litt i at det greit, og at mål, det ikke et mål, på en måte. Målet jo vegen. Det tror jeg har vært en veldig sånn, hva heter det? Grounding experience, eller sånn at det har blitt litt sånn jorda av tanken om at ting tek tid. For jeg har i hvert fall tidligere i bransjen og i livet, liksom, stresset til det neste, hele tiden, om vi skal nå det, om vi skal det, om vi må, hele tiden må vi gjøre noe nytt, om vi gjør ting hele tiden, det gjør vi, men liksom slapp litt av i at alt trenger ikke bli ferdig, på en måte. Men var ikke det litt av det dere var litt inne på i start, litt sånn, det, når dere starter opp her, at den tidsånden, altså med alle disse følgerne, det jo altså det at man eier litt sin egen tid, man prøver å skape noe fra sitt eget, ikke sant? Man ikke ansatt, det ikke andre du skal serve. Dette her jo deres, og det jo det dere viser frem, da. Og det tror jeg liksom, det jo det som treffer, tror jeg, veldig mange av følgerne, at, det, at man liksom får være med på den reisen, da. Og det, de følgerne jo ikke minst, hvis vi skal litt tilbake til, at dette her jo egentlig, livet deres jo blitt businessen deres, det jo det dere byr på og inviterer inn til. Så har, ja, så vet jeg, og mange med oss veldig interessert i å liksom få de der tre hotte tipsene til hvordan dere lykkes med det. Og det har dere lovet å røpe litt grann om. Litt senere. Litt senere. Ja, absolutt. Men jeg må innrømme at jeg sitter her og tenker litt på de der geitene. Ja. Sånn, ja, men du hadde lyst på geiter, og nå liksom to blitt åtte og så videre. Det som kjæledyr, eller det for mat? Kjæledyr. Kjæledyr. Ja. Det ingen dyr som skal være mat. Nå blir du streng i blikket. Ja. Ja. Du skal ikke spise dyr. Ja, nei, men altså, dere kunne hatt det som melkegeiter, det finnes jo også, så kan man spise dyr. Ja, ja. Men med å innsette også at å ha masse dyr masse utgift. Og vi har jo et par ullgriser som vi vurderer sakte men sikkert om kanskje etter hvert skal på en måte bli til mat, da. Ja, for det blir verdens beste smult, og da får du verdens beste stekte poteter. Ja, og det veldig fint kjøtt. Og det har vi liksom skjønt etter hvert, da, til liksom at for de sin egen beste, så er det også lurt å ta det før de blir fullvoksne, holdt på å si, i form av, de blir jo 250 kilo, eller hva det blir, når de er fullvoksne, det er ikke bra for ledda, og så videre, og selv om de kan leve veldig mange år, så er det noen som har drevet med det mange år, sier liksom, da er det bedre å ta det før det på en måte går så langt. Ja, og så er det litt fint det med å vite at sånn, grisene kons har hatt et fantastisk liv, de har levd ute hele livet, de har springet og koset seg og fått nydelige matrester og frukt og grønt. Så vi vet jo at den dagen de blir til mat, da, så vet vi at de har hatt det veldig lykkelig i livet. Men geitene, det kjæledyr i så lenge vi kan, i hvert fall. Og så har det faktisk blitt, det jo litt det som det morsomme med det, da, jo på en måte å ikke ha en
jeg mener, vi har jo en plan, men ikke ha en låst plan, ja. Er jo at geitene som startet nettopp som Elise sin lille drøm, har jo blitt en del av merkevaren vår også, fordi vi deler så mye av de, og vi bruker så mye tid med de, at alle som kommer vil hilse på geitene. Så geitene er blitt showbiz? Er det det, det er jo, vi sier her? Og Dagny, hunden vår, er jo stjerna. Ja. Vi hadde åpen gård her i helga, og da var det jo veldig masse folk på tunet, så da var Dagny inne, fordi hun blir litt ivrig da. Og så var det noen som spurte sånn, hvor er Dagny? Det var ikke noen, det var mange. Altså, og så da måtte Martin inn og hente henne da, så tok han henne ut i bånd. Og det var altså helt sånn, det flokk. Se rundt den lille hunden, liksom. Det var som å se en gatemusikant midt i London, hvis du skjønner hva det var det, når dagen kom ut, og det er liksom sånn her, og det var så utrolig at, fordi vi, alt vi gjør er hun med på, og hvis ikke hun er med, så er geiten med, og hvis ikke geiten med, så er katten med, så det er liksom, vi har alltid dyr rundt oss, og det er jo det som at det har blitt, det er jo det vi har snakket om, at vi er jo begge vokst opp med hund. Ja. Og det er hund vi hadde med oss, som dessverre vi måtte avlive for litt siden han vi hadde med oss fra starten. Men vi visste at vi elsket hund, men at vi elsker alle dyr. At man har dyreelskere, ja. Det skjønte vi jo først etter hvert. Ja, og det er liksom også nettopp når vi begynte å få oss griser, egentlig samme historie, at liksom vi bare var på Finn og lette etter noe annet, og så bare... Oi, griser er det bare gøy å ha. Det har jeg veldig lyst på, jeg har sagt det. Men jeg har ikke hatt overskudd enda. Og, sånn, og nå må jeg egentlig få det denne uka, for at de skal få lang nok tid før høsten. Men altså, de stakka i går. De stakka i går. Så det er ikke bare fryd og gammel, liksom. Nei. Hvordan ordnet dere det da, når de stakka? Men det er sånn at de var veldig... Dette her er jeg interessert i. De var veldig pøbrette når de var unge. Ja. Da stakk de hele tiden og gikk etter leggen og beit og sånn, liksom. Ja. Men så er de vokst litt av seg, og i hvert fall et halvt år så har jeg skrytet til folk at nei, de stikker av. Og nå på to uker så de stikker av to ganger. Og det er jo litt voldsomt når de veier 150 kilo, liksom. Ja. Så vi brukte vel en god time i går kveld på å få det inn. Ja, og så er det liksom på det... det jo, hvordan gjør dere det da? Nei, altså, men finne noen triks da. Det er jo å lokke med mat og sånn, og så er det på en måte å jage dem. I går var det en pinne som funket. Så man klapper dem på baksiden av fua, og så er det hele tiden, så må du dirigere dem. Hvis du snur seg til venstre, så tar du litt venstre. Og så er det det nytte å ta tak i dem. Så det er liksom på at du tar tak i dem, så flyr du med. Mm. Ja. Så man må liksom... Må være litt forsiktig også når det er en baby i magen. Ja. Ja. Men dere kan ikke dere gi et sånt lite tidsbilde på en dag? For det kan jo gå fra åpen gård til å hente hjem griser. Til, altså, når starter dagen, og så hvordan går en dag? Og hvor mange dyr har dere egentlig? Altså, for å starte med det som er mest fantastiske er at alle dagene er ulike. Mm. Det er ingen dager som er like. Eksempelvis i dag starter vi dagen her. For å sitte og prate. Og så skal vi gjøre litt andre ting, så skal vi jobbe litt og skal med dyr. Men det er en gjennomsnittlig dag, så vi har ikke noe dyr som krever at vi står opp klokka 6 på morgenen for å melke kuer eller et eller annet sånt. Og det er vi litt avhengig av med den livsstilen vi har, er jo på en måte bare at vi må ha dyr som klarer seg litt. Om det er en dag eller to, eller sånn som høner da, som klarer seg jo så lenge det er mat i dispenseren, hvis du skjønner, så trenger vi ikke gjøre noe med dem. Så en vanlig dag er jo inneholder uansett noe med dyr på et eller annet tidspunkt. Vi har en kveldsrutine som vi ofte gjør, og det er da vi liksom suver litt med dem og klapper og koser og sånn. Og så er man litt glad i litt rolige morgoner. Ja, det er vi. Fordi at ofte så blir dagene fylt med alt mulig og veldig hektisk og stress gjerne litt utover dagen. Så vi er litt opptatt av å ta det litt med ro på morgenen. Gjerne liksom spise litt sammen. Ta en kaffekopp og kikke litt på utsikten. Liksom. Mm. Og så starter det jo, det er jo varierende, men vi har jo litt admin og sitter jo gjerne på Mac'en av og til. Og så kanskje Martin må reise på jobb. Så det er veldig varierende sånn sett. Ellers så er det nå om dagen mye hagen. Dyrking, såing, planting, alt det der, som tek mye tid. I det siste har vi også bygd et nytt drivhus, det har vi brukt mye tid på.
ta imot gjester på utsikten. Det I hvert fall sånn 3-4 ganger I uka, så det å vaske, bytte sengetøy, ta imot gjester, vise de rundt på garden. Og så vi jo også I gang med å skrive bok, så det jo en del av jobben. Så, men det som det varierende. Det varierende, men det som det fine jo på en måte bare at vi kan våkne oss og se, oi, det fint vær nå. Og så skal det regne litt ut på dagen. Der går vi ut nå, og så holder vi på ute. Og så kan vi sitte og jobbe med alt det administrative og mailing og redigering av bilder og ting og tang som vi holder på med på kveldstid når det skal bli toverskyet og dårlig å være. Mm. Ja, men da jeg blir litt opptatt av det administrative, fordi, så som du sier, ingen dag lik. Nei. Men allikevel så skal dere dokumentere også alle disse ulike dagene. Det jo, dere jo en del av, dere jo deres egen business også. Ja. Så hvor mye planlegger dere egentlig? Utifra hva man legger ut, tenker du? Eller så bare kjenner... Ja, hva dere legger ut. Altså sånn på en måte har dere, liksom, har dere morgenmøter? Det sånn ukesplan? Ja, ja. Ja, det jo interessant. Det altså, ja, det har vi. Lisa sier bare, I dag må vi ha en liten, hva du sier, styremøte, sier hun da. Okay. Her, men I dag må jeg ha en liten styremøte her. Jeg var ok, greit. Og så tar vi... vårt liv egentlig sånn at står ting I kalenderen, så skjer det. Alt annet flytende. Så vår kalender jo veldig liksom på det... Vi føler den slavisk. Slavisk, og der, der vi på en måte planlegger ting. Mm. Så ja, vi planleggere. Ja, og jeg får helt nøye hvis jeg ikke føler at jeg har en plan for uka. Eller hvis jeg ser at men du skal det, og, men vi skal også det. Og, nei, nå må man liksom sette hva ned og på en måte få oversikt. Mm. Mm. For det også litt det at... akkurat nå jobber jo Martin veldig mye freelance da, og reiser en del. Mm. Også fordi vi skal få en sønn, så da det sånn, med dette livet vi lever, så har Martin lyst til å ta litt fri på høsten, ikke sant? Så det jo muligheter for det. Mm. Men da det jo sånn at det hoper seg litt opp da, og så har du en no hard feelings, men du har en tendens til å si veldig mye ja. og av og til så skulle jeg nesten ønske at jeg kunne sikkert gjort den jobben, men at Martin hadde en manager som kunne si du kan ikke den dagen, eller sånn legge opp løpet, fordi det kan bli litt mye jobb da. Og så må vi må ha en plan, vi må ha en strategi for hvordan vi skal på en måte ikke brenne kon helt ut med for mye jobb da. For vi har jo begge stått I den situasjonen at vi brent kon ut med jobb tidligere. Og det vi veldig opptatt av at ikke skal skje igjen. Og bare nå at vi har hatt en hektisk helg med åpen gård, et arrangement på loven på mandag, og filming I går med et annet prosjekt, da kjente vi I går kveld at resten av dagen blir på sofaen, fordi vi må også liksom lytte til kroppen når det blir for mye. Da. Mm. Så, og vi koser oss jo med det. Det jo det som på det at vi trives jo å ha hverdagen litt fylt opp med ting. Fordi 99% av tingene vi gjør jo gøy. Ja. Hvis du skjønner, det ting vi koser oss med. Og sammen med sosiale medier, da, altså, som åpenbart vi snakket om det senest I går, det tar synssykt mye tid. Mm. Og det liksom I går så brukte vi kanskje 3 timer begge to, bare på å redigere liksom en video som skulle ut. Ikke sant? Og det jo smukt ut, folk ser 1 minutt så det ferdig. Mm. Men det har liksom vi brukt, ref når vi bygde opp det drivhuset, så har vi dokumentert alt sammen. Og har liksom lagt en plan at ok, vi skal prøve å lage 2 eller 3 små snutter ut av dette og sette det sammen og så, så det jo det at man må faktisk sette seg ned og sette det sammen Det tek tid og det men det jo en viktig del av jobben da ja, og det faller oss veldig naturlig som du var på innledningsvis jo å dokumentere den hverdagen fordi vi har det skjer så mye uforventet det skjer så mye rart som dukker opp, sånn som I går kveld så pusser jeg tennene, så kommer jeg ut så ligger dagen I hunden og katten ligger I og sponer og slikker hverandre I ansiktet og bestevenner, og det jo helt jeg smelter, jeg sa det til Lisa, jeg sa okay, det så søtt at de holder på det og det må vi dele ja, og, det liksom, og da blir det sånn at ok, jeg filmer det og når Lisa hadde ferdig pusset tennene så legger hun det ut etterpå Også, men det der med at det skjer så masse uforventet ting det jo sånn som I går kveld når Martin egentlig skal ta Agne på en tur så de grisene ute ja. Så da ødelegger jo det på en måte planen
Eller sånn, for eksempel når... Ja, det går, vi skulle... Nei, og Dagny skulle ut og løpe i gårde. Ja da, men også, det var ikke at det var så stor plan. Nei, nei, men så endte vi opp med å løpe på tunet. Det var litt annerledes. Ja, så. Men... Eller sånn som når geitene plutselig skal få skje, da. Ja. Og da gjenger jo mye tid til å ta imot deg, eller observere deg, og sørge for at deg er det bra. Mm. Men jeg har jo også skjønt at geiter er utrolig flinke fødere, og klarer det uten oss. Mm. Men jeg bare veldig opptatt av å være til stede. Mm. Men det var jo i vinter, så skjønte vi at, eller vi visste det ikke, men geitene var gravide igjen. Og så skulle hun ene føde tvillinger, og så hadde vi ikke en plass å ha deg, fordi det var, så, det var minus 25, ikke sant? Ja, det var, var jo den vinteren. Det var den vinteren. Ja. Og så snakket man sånn, hør, kan den fødselen skje, liksom? Mm. For at de små skal overleve. Skal vi ta dem inn på vaskerommet, eller hva gjør vi, liksom? Men så har vi pusset opp et kontor på låven, et nydelig kontor. Mm. Og da var det ut med kontormøblene og inn med høy, og så ble det fødestua. Så det skjer jo veldig mye uforutsett. Ja. Og så ja. Må man bare kaste seg rundt og ordne det, på en måte. Og det, ja. Det løser seg jo alltid. Det gjør jo det, men det er det som jeg, synes, det er det jeg elsker. Egentlig, ja. Selv om det er så frustrerende av og til, når ting går opp. Fordi, det er ikke spesielt det jeg så for meg. Spesielt med de dyra. Ja. Martin sier ofte sånn, det ingen som gjør meg så forbannet og så glad som de dyr. Ja. For det liksom alltid når du på vei ut et sted, at det dukker opp noe. Ja, og de er sånne levende venn, du kan jo nei, ikke... Nei, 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 nei. Men jeg synes dere utstråler jo at dette her er, at dere elsker å være midt i det dere er i nå, men takk for at du deler litt den der... ikke si behind the scenes, men som du sier, altså den med planlegging og det å på en måte også skulle dokumentere, være åpen for alle de disse tingene som bare skjer allikevel, uansett hvor planlagt man er, så blir det sånn bonusmateriale hele tiden, liksom. Så tar det tid, og det tror jeg liksom veldig mange av de som ser på også, det er liksom, det er jo noen ting som fester seg, men det er ikke tilfeldig. Hvorfor det fester seg, og det blikket for liksom hva dere tror. Altså den føleren folk får, liksom, hva er det som gjør at dere, dette gleder oss til å vise, liksom? Ja. Hva er det, og så vet dere hva følerne vil ha? Jeg tror det handler, eller det vi har innsett, at det handler mye om ektehet, da. At vi viser det som er veldig sånn... Det er ufiltrert. Ufiltrert og upolert, helt ekte og ærlig. Mm. Jeg tror liksom... selv om det er veldig idyllisk og Martin tek fantastiske bilder, så er det nok innholdet der vi er helt oss selv, snakker til følgerne våre, der vi deler erfaringer, tanker, følelser, det er det som treff. Eller når også ting, når vi deler ting som ikke gjeng så bra. Mm. Martin kjøpte en billig dritt av en jordfreser som ikke funket. Som var veldig morsomt, fordi Martin er utrolig opptatt av utstyr. Så er det at utstyr er 80% av jobben. Det er jo mange gutter som er. Og bruker mye penger på utstyr, og det synes jeg er en god investering. Men så var det sånn, den jordfresen, hvor ofte skal han bruke den? Vi kjøper en billig drit, tenkte du. Funket ikke for 5 plate høyre, og jeg filmet dette. Og det var den frustrasjonen hos Martin var... veldig morsom da. Og veldig ekte. Sier. Veldig ekte. Ja, det, og alle snakker om det. Alle elsker det. Og bare sier, ah, jeg bare elsker det. Jeg deler det med jordfresen, Martin. Jeg bare elsker å si at... Det er flere som har sagt at det er det beste vi har lagt ut, liksom. Ja, og det er liksom stengt. Liksom. Jo, men det er jo ekte, ikke sant? Og det er jo noe som de fleste som på en måte beveger seg inn i denne verden her, opplever, og at ting... skjærer seg, og den der gjenkjennelsen, at den ser ansiktsuttrykkene, kroppsspråk og alt mulig rart, og det er bare sånn, det er ikke fake det her. Nei, det er ekte. Takk og lov, det er ikke bare meg dette skjer med. Men også liksom, sånn som når grisene er ute, og vi er forbanna, liksom, så må vi på en måte ta opp mobilen likevel. Vi må ikke, men det skjer naturlig. Det er særlig at vi må, men
inni oss så føler vi sånn, vi må gjøre det liksom bare fordi det gøy. Jo, men det det, jeg synes det gøy å kunne, jeg kan sitte og le for meg selv av å se at når jeg filmer Lise som frustrert og kaster pinner i lufta på jordet i går. Jeg har stått og skrek. Og det har jeg på film. Jeg kommer løpende etter liksom, og så blir jeg bare sånn, det er jo det som er hverdagen nå. Det er det på en måte som er. Og så av og til så så er ting så idyllisk som det ser ut, fordi det er bare at vi fanger det øyeblikket som skjer. Mm-hmm. Og så er det dette med de som sier mindre polerte øyeblikket som, og så er det, vi er jo bare oss to. Mm. Vi har ikke et team, eller vi har ikke noen som sitter og filmer alt vi gjør. Nei. Og det er derfor det blir liksom også at av og til så skulle vi ønske at vi kunne fange enda mer av de tingene som går galt, men av og til når du står midt i situasjonen, så er det faktisk umulig å sette opp en mobil og filme dette her og sånt. Men allikevel så føler jeg liksom at vi, det er jo de også vi synes er gøy å få fanget. Ja, og så er det jo noe med å være personlig, synes vi er viktig, og det føles fint for oss å være personlig. Det er jo ikke for alle, og det skjønner jo med at det er mange kvier seg for å være personlig eller privat da, i sosiale medier og dele ut på internett hvem man er, på en måte. Mm. Men vi har i hvert fall, selvfølgelig er det noe vi er helt privat, og noen dager så er vi sånn, i dag er dette bare hjemme, og vi skal kose oss uten å dele det. Mm. Det er også viktig å ha den balansen. Mm. Men for oss da, så føles det naturlig og fint å være åpne da, og ærlige. Og det er også med ting vi sliter med, eller at vi synes ting er vanskelig, eller at vi er forskjellige, eller krangler, eller deler de tingene der, som kanskje for noen andre føles veldig unaturlig å dele ut på internett, da. Og der må man jo på en måte finne sin greie. Men hvis man ønsker da, på en måte, det vi ønsker, å inspirere, og underholde, og på en måte bruke sosiale medier som en markedsføringskanal, så tror jeg det er ganske viktig da, å vise hvem man er på ekte. Mm. Mm. Det tenker jeg jo, når da noen følgere dukker opp på tunet her, så kjenner jo de Lise og Martin. Ja, og de møter ikke en annen person på en måte. Ja, de kommer og hilser på det de har fulgt lenge. Det er jo litt det som ligger i det sosiale også. Altså, man føler jo etter hvert at man har noen ekstra venner. Ja. Og det skal jo våre følgere føle. Ja. At de kjenner oss, og at de er en del av vår gjeng. Mm. Og vi har veldig engasjerte følgere. De kommenterer og sender meldinger, og deler, og er så på, da. Men kan jeg spørre om en ting? Ja. Hører dere på tilbakemeldingene, så får de svar på tiltale? Ja. Altså sånn, lytter dere til hva de råd og tips de kommer med? Ja. Og mye er jo... Vi prøver å svare på det aller meste. Ja. Men det er liksom i noen perioder, så er det sett så mange meldinger, at det, selv om vi er to som svarer på de tingene, og det, allerede der er det en stor forskjell, for mange er bare alene med en kanal. Mm. Men når det, liksom, når det begynte å bli en del som kommer inn, og det er en god del meldinger hver dag som kommer inn, så prøver vi så godt vi kan å svare alle. Og om det... Og Lise er jo dram, hun sender liksom disse meldingene i retur, og bruker masse tid på det, og bare, vent litt, jeg må bare svare her nå. Og så for oss er det jo på en måte det å kunne... Jeg synes det er viktig å pleie de forholdene der også. Ja, for vi får jo på en måte feedback, ikke sant? Vi får respons, vi får engasjement som feeder oss opp igjen, så vi vet, ok, men da har vi lyst til å dele med, fordi folk synes dette er gøy. Og eller, tilbake, på en måte. For det er ekstremt viktig det der med engasjementet, og det folk kommenterer og sender meldinger og alt mulig. Ja. Men det med at det er med færre råd og tips, det er ikke vært så mye av det, men noen velmenter, og det er det jo. Mm. Og så er det noen, jeg har jo en tendens til å ta meg litt nær av det da, men at liksom noen kan komme med et stikk, eller, at det, fordi når man stikker seg fram da, og så viser seg fram, så får man jo også noe av det. Ja. Og de gangene så kan jeg ta det litt personlig. Jeg er jo en veldig følsom person, så jeg kan jo bli sånn, herregud, har vi gjort noe galt? Mens Martin er sånn, brusher det av da, på en måte. Ja. Jeg er veldig rasjonell av meg igjen, veldig så det rasjonell. Er veldig... Så det er med også god balanse. Det skal sies at til å på en måte ha vært
stukket så mye fram som på lite sted som Notodden, eller lite og lite, det er jo, dere skjønner, så er det, så synes jeg at vi har fått nesten utelukkende bare kjærlighet og positivitet. Absolutt. Altså det er, vi har hatt så mye, så lite liksom, av disse trollene som kommer og kommenterer, og de få som har kommet blokkerer man, så er det ferdig med det. Så det har liksom ikke vært så mye av det. Og, nei, det er bare et par ganger, og da er det godt at jeg heter jeg. Ja. Og det er liksom, og det apropos det å bli kjent med folk, og liksom også, det er derfor vi elsker oss, som vi hadde åpen gård i helga, og hvor det dukker opp nesten 900 mennesker der, og 900? Ja, det ble ganske mange. Oi! Wow, ja. Grattis! Det er veldig gøy. Og, altså, og det, vi skal jo gjøre det igjen i juli, 18. og 19. juli. Og da kommer det også lokale aktører da, som skal selge sine varer. Nå var det jo bare oss. Så vi håper på at det skal bli enda bedre oppmøte i juli. Ja. Men hvordan har dere gjort det på gård? Ble det nysgjerrig? Ja. Nei, altså, det er jo aktiviteter for barn, og man får møte gardsdyra og sånne ting. I tillegg så har vi rigget til at det er blitt en veldig koselig kafé på låven. Og rett og slett bare skape en møteplass. Ja. Det er jo litt det handler om. Er jo på en måte bare, det er jo nesten ingenting som er oppe på en lørdag eller søndag i området her. Og da har vi tenkt, ok, men... I hvert fall er det sånne litt ting du kan reise og oppleve, da. Ja. Også, men tar dere noe betalt for det? Ja, inngang? 80 eller? Kroner for voksne, det er det vi har tatt. Ja. Så det er og gratis ikke, for barn, da. Gratis for barn, så det har ikke vært store slanten folk har betalt. Men for oss så handler det på en måte ikke så mye om penger. Det handler om det å skape og møte menneskene også. Mm. Og liksom, som du var inne på, liksom følgerne. Mm. Det å faktisk få ansiktet til folk. Liksom at folk kommer her, jeg følger deg på Insta og sånn, så er det... Altså, vi blir så glad, og vi blir liksom sånn euforiske litt begge to. Det er veldig koselig, ja. Det er så hyggelig å møte så mange fine folk, og det er, tenk at vi har aldri møttes, men man føler at man har en relasjon til hverandre, og hører litt andres historier, og folk deler, og folk har lyst til liksom, å få til noen ting sammen, og litt sånt, og at det blir jo på en måte bare som et sånn her... ut via slekttreff, føles det ut som av og til, fordi du møter liksom en turid på 70 år som kommer liksom og sier, ja, det er så koselig å følge med dere, ikke sant, der de blir så glad, og så har du de unge som sier, vi har fått mulighet til å ta over et småbruk, eller ta over en gård, men vi vet ikke om vi tør, har dere tips, ikke sant, så snakker vi om det, og så hva har vi gjort, og eller, ikke ja, det er veldig fint. Så jeg synes det, eller hvis du står i kjøttdisken på meny og skal kjøpe, og så kommer noen bare, så gøy med de geitene i går, eller noe sånt, og så får du en kommentar, og da gjør du plutselig at man får litt, føles det ut som litt mer tilhørighet til plass, til Notodden da, for meg som er kjente absolutt ingen når vi flyttet her, så føles det litt som at liksom man blir litt kjent med folk, og blir, og få et nettverk her da. Nei, men du kommer med så mange bra poenger, for til det da, ikke sant, det at dere er så åpne og by på dere selv, altså dere treffer jo noe der ute, og vi var jo litt inne på ikke bare å lage en business av småbruket sitt, men at det er tydeligvis veldig mange som på en måte drømmer om det livet da, og så materialiserer dere det, som gjør at det å ha de fysiske møteplassene i tillegg til å være, ja, jeg vil si på vei til å bli ganske, i hvert fall lokale kjentinger her, jeg synes dere er litt ganske beskjedne, fordi dere er jo gode ambassadører for både plassen og sted, og at det bare dukker opp 900 på tunet på en lørdag, liksom, det er jo en liten indikasjon på at dette her vil folk være en del av. Og med de eksemplene som du sa, noen har lyst til å starte, dere går litt foran i løpet, sikkert for mange også. Ja, og det er litt det vi på en måte har, synes har vært fint, og vi har snakket mye om at vi får faktisk inn litt av alt. Noen av de som sier at jeg har alltid drømt om å bo på en gård, men aldri hatt mulighet til å gjøre det. Så jeg føler jeg lever litt gårdstrømmen gjennom dere. Og så liksom, ok, men det er jo kjempefint hvis vi kan liksom kalle være med å spre den, liksom at noen får en god følelse av å sitte og se på noen driver en gård. Og så har du nettopp de som er i en fase hvor de har lyst til det, og så har vi jo reftet disse seg på utsikten, og vi har gjestene her på hytta. Så er det sikkert 80% av de som ender opp på Finn.no og søker på småbruk før de reiser herfra.
Og det sier de til oss, og skriver gjesteboka alt dette. Og det synes vi jo helt fantastisk. Ja, ja. Fordi... det jo det. Men vi jo at det skal bli en enda større trend og ja. Tørre å satse det. Men fordi det også... kan virke så skummelt. Ja, men jeg tror også en del av det å inspirere handler også om at sånn, vi har lyst til å inspirere til at folk skal ta samme steget og flytte på landet. Mm-hmm. Men det kan også være overførbart til hvilken som helst drøm du har. Ja. Og tørre å gå for den drømmen. Om det å flytte til en leilighet, eller om det å bytte jobb. Starte egen bedrift. Eller starte egen bedrift, eller ut og reise, eller flytte til et annet land. Eller, altså alle drømmer da, tror jeg overførbart til dette, på en måte. Og men, bare hoppe i det. Da vi inne på en ting. Ja. Hvorfor følger ikke folk drømmen sin? Ikke sant? Ja. Da det mye frykt. Som gjør, eller en trygghetsnarkomanie som gjør at man ikke tør. Og da vi inne på liksom økonomi. Ja. Ikke sant? Altså det sånn, tør jeg å bytte det jeg har? Jeg vet hva jeg har, jeg vet ikke hva jeg får. Ja. Og du sier jo at du jo en del på farta. Du lever jo ikke liksom av... Ikke helt enda, nei. Altså av åpen gård og overnattinger. Nei, nei. Ikke sant? Og det mye utgifter med dyr og strøm og hus og... Ja. Utstyr og måking og sånn. Absolutt. Så liksom, så det å få en økonomi i det, hvordan, hva kan dere, liksom, hvordan har dere håndtert det? For å starte med det, når vi flyttet her, og hadde pendlet til Oslo første måned, for vi hadde fortsatt fast jobb der borte, så brukte Lise en solid måned på å ligge hjemme og gråte av frykt. Hvordan skal vi klare dette? Fordi vi hadde da sagt opp jobbene, mm. og så den første måneden etter at vi hadde sagt opp, da lå jeg på sofaen og grein. Hva har jeg gjort? Jeg var så redd. Oh. Men Martin har jo gjort dette før, liksom startet egen business før. Og jeg hadde aldri turt å gjøre det, hvis ikke Martin var sikker på at det kom til å gå bra. Mm. Fordi han på en måte tryggheten, det stabile, mens jeg litt sånn, herregud, hvordan i alle dager skal vi få det til? Men... hva var det jeg skulle si? Altså, det løser seg jo på en måte alltid. Vi har jo den der leveregelen som veldig sånn flyvsk og alternativ, eller som veldig klisjé. Hva det verste som kan skje? Mm. Og det klisjé, men det så sant. Og vi sier det egentlig sånn, fra starten av til nå, vi sier det hele tiden liksom, når vi prøver oss på ting. Det litt det som har vært med oss, at vi har fra tidligere ikke vært, eller vi har vært veldig nøye på å ikke låse oss til... lån. Ja, jo, lån har vi hatt, men det liksom ikke låse oss til de spesifikke liksom, retningene vi ønsker å gå. Men heller være der at vi ønsker å prøve oss litt. Sånn som sosiale medier, det jo det vi satt akkurat her på flytteesker, inn til veggen, da vi opprettet profilen, og vi liksom hadde akkurat de første bildene, vi kom med et flyttelass, og vi var liksom bare, vi vet ikke hva vi skal, men vi bare elsker at vi gjorde det. Etter 4 måneder som kjæreste, så gjorde vi dette her, og det liksom, hvor skal dette gå, og hvordan skal vi klare det, og dette med, det, liksom økonomien i det, jo selvfølgelig skummelt, i den forstand at, man vet ikke helt hvordan det går måned etter måned, men liksom for oss nå, per dags dato, så det som gir oss trygghet, ikke nødvendigvis til banken, vi ikke en lett case hos banken, fordi vi har så mye forskjellig, men så de blir sånn, ja, men det passer ikke i den A4-arket vårt her, ikke sant, så blir jeg bare sånn, nei, det skjønner jeg, men vi tjener penger, og det jo litt det som jo at i starten så liksom, så fikk du et vikariat her, så plutselig mens du lå her og grein på sofaen, så plutselig fikk du en telefon, du, det noen som skal ut i permisjon, vi trenger vikariat her i lokalavisen, 4 minutter unna her hjemmefra. Ikke sant? Og da ble det sånn, oi sånn. Så det løser seg ofte. Litt. Fordi det var en artikkel i lokalavisen om at vi hadde flyttet her og satt seg på drømmen, eller noe sånt nå, så var det... Ja, men så det jo også det at det som et godt poeng som du nevnte også, det med å ha flere bein å stå på, som vi tror veldig viktig hvis man vil ha, altså drive for seg selv da, og ikke låse seg til en ting, så det jo det at selv om det mange forskjellige ting vi gjør, så er det jo alle måneder du har, ikke sant? Vi har jo en, må jo være ærlig og si at vi har en suksess med utsikten, altså den hytta vi leger ut. Siden vi lanserte i høst, så har vi hatt mellom
ja, 3 til 4 bookinger i uka. Yes. Og det har ikke vært høgsesong en gang. Nei. Så det, der er det jo inntekt som, som funker. Og i utgangspunktet er det eneste inntekten vi har på gården. Akkurat, ja, i tillegg til arrangementer som åpen går da. Og det er arrangert med i helga, skal gjøre det i juli, skal også ha noen kurs senere i sommer, og er også åpen for andre, altså, hva heter det, private arrangementer. Mm. Og så er det det å være freelance, og at vi leger kan ut. Sosiale medier er også en inntektskilde for oss nå. Det er blitt det nå, ja. Ja, fordi vi har samarbeidspartnere der. Det tar jo tid å bygge opp. Mm. Vi skriver bok, det er jo ikke noe vi tjener penger på nå. Det er først når den er ferdig. Ja. Så. Har dere da kontakt med forlaget, eller skal vi gi ut seg selv? Det med Cappelen Dam. Vi har blitt kontaktet av Cappelen Dam, ja. Mm. Som vil gi en bok med oss. Men det, apropos det du nevner på, at mange ikke tør, fordi det er jo skummelt. Vi var på et foredrag med DNB om kvinnelige gründere, da. Mm. Og da sa de det at det, ja, det er det. 80% av aksjene i Norge eies av menn. Ja. At ikke kvinner tør å satse. Og det handler også mye om dette med trygghet. Ikke sant? Ja. Og kvinner har, altså det er fælt å si, men vi har en tendens til å være litt komfortable. Vi koser oss litt når det er trygt. Men jeg tror hvis man har en drøm og har lyst til å satse, så må man tørre å gå ned i stilling. Eller si opp den faste jobben. Kanskje starte med å gå ned i stilling. Man må investere den tida for å faktisk lykkes. Fordi hvis du har en drøm og har lyst til å gå for det, så er det ikke nok å bruke kveldstimer på det. Så du må faktisk investere den tida. Og det er jo mer skjønt. Ikke sant? Og kveldstimene, da er, du, da er man jo som regel i tillegg trøtt. Ja. Så du får jo ikke gjort ditt beste likevel. Nei. Så det blir en sånn dårlig sirkel. Og så, ja, nei, det var som jeg trodde. Det gikk ikke. Så det var nok lurt av meg å holde på den jobben jeg hadde. Og så har du egentlig ikke prøvd. Det er det. Nei, så det er liksom en tanke med det. Er jo liksom, kan det være at for eksempel, hvis du har en drøm om å starte, om det er med smykker, eller om det er med noe annet som man har lyst til, så er det liksom, sånn har jeg alltid tenkt. Det er jo liksom dette med trygghet, og det er jo liksom det, tryggheten vår var jo på en måte, ok, de månedene vi jobbet og pendlet litt til og fra Oslo og sånne der, så var liksom målet, nå skal vi tjene mest mulig penger, sånn at vi har en buffer, på en måte, så der jobber man litt ekstra, og så sa vi opp jobben etter jul. Pluss at, for å skryte av Martin, Martin er finansministeren i familien, veldig god på økonomi, det er ikke jeg. Og Martin har også i mange år vært veldig god til å spare i fond, som også er et veldig viktig tips. Og har lært meg alt han kan om det. Og det er jo en lykke å kunne liksom ha i bakhånd da, at man har spart noe. Og vi sparer fortsatt, fordi vi mener at det er viktig i, til de mørkere dagene da, der det kanskje ikke så mange freelance-jobber, eller der med ikke så mange bookinger på utsikten. Så å sikre seg, tror jeg er lurt, men også ta sjanser, og ta risiko, fordi det er jo ikke noe avkastning hvis ikke du prøver. Man må investere for å tjene penger, og investere ikke bare penger, men investere tid. Mm. Og tid er jo på en måte, det er jo den største verdien man har. Mm. Og gjerne hvis man har en idé, så er liksom den tanken på liksom at folk tenker at oi, nå har jeg brukt en 2 helger på dette, eller 3 helger på dette, nå skal dette opp og gå. For meg som har drevet med meg selv i 12 år, så vet jeg at ting tar tid, og man må bruke, vi også ofte holder på fra 8 på morgenen til vi kommer inn døra 11 på kvelden av og til, og det er liksom, og vi er jo i gang allerede, men fortsatt så krever det såpass mye, man må være villig til å offre noen timer på sofaen. Man må være villig til å offre liksom, kanskje en ferie eller noe sånt nå. Mm. Så det er jo litt en eksempel, jo, det er en eksempel på det som jeg har sagt før. Det er sånn, hvis du vil spare opp litt penger da, til å kunne satse på noe, eller tørre å se, så gå til arbeidsgiveren og spør, er det mulig å få en permisjon i 3 måneder? Mm. For å spørre, fordi jeg har lyst til å satse på noe jeg har. Dropp den ferien du skal dra på, da har du 25-30.000 spart. Mm. Da har du plutselig så veldig fort, og så kan du ta på deg noen ekstra vakter i 2-3-4 måneder før,
Og plutselig så har du 50 000 ekstra. Du får liksom permisjon. Du får tid til å prøve ut det du har lyst å prøve å komme i gang med. Og så er det det å bruke andre. Vi bruker andre mennesker så mye rundt oss til å lære. Altså som dette at vi ikke kan noen gårdsdrift. Vi ringer jo folk hytt og stadig, om det er nabo, eller om det er svigers, eller hvem enn det måtte være. Vi spør liksom, du, nå driver hun og halter, hva skal jeg gjøre? Ikke sant? Det er eller... så viktig å tilegne seg kunnskap av deg som kan mer enn deg selv. Man må aldri tro at man er ekspert, eller at sånn, dette vet jeg best. Og det er ikke noe skam. Nei, det er skam, aldri man skam å spørre om hjelp, liksom. Og det er sånn... Jeg tror man blir så mye klokere av det, og det viser seg også at våre hjelper har sett så pris på å bli spurt også. Man må ikke være redd for å spørre om hjelp. Vi har jo en nabo litt oppi her, som har drivet med gard i alle år. En godt voksen mann, som vi ringer ofte, og du spør sånn, kan jeg kjøpe høy av deg? Så kommer du opp dit, skravler om alt mulig. Nå har han lyst til å pusse opp en traktor som Martin kan arve, og har lyst til å vise han hvordan han dyrker korn, liksom. Så det er jo... Og det ser jeg at han får så masse glede av. Mm. Eller naboen vår som tek sin ukentlige tur over jordet for å skravle med Martin i 3 timer, liksom. Så det å utveksle kunnskap og lære av hverandre, tror jeg alfa og omega. Mm. Og vi er ærlige på at vi kan ikke noe om gårdsdrift, hvis men du skjønner. Men vi kan noe om noe annet. Ja. Ikke sant? Så da... hjelper med. Ikke sant, for det er ikke bare sånn at dere henter ut masse kunnskap fra andre og ikke gir noe tilbake. Nei, ikke sant. For det er jo den der vekslingen hvor en begge parter gir. Absolutt, en kunnskapsutveksling vil jo skje alltid der. Og vi er jo med i et sånt landbruksnettverk, så vi er liksom nettopp litt rett der vi snakket tidligere om de flere gårdene her og litt rundt omkring på Notodden. Mm. Det er 6 gårder. Ja. Som kaller han for eventyrlige tun. Så vi er liksom blitt en gjeng nå, hvor alle vi har drevet med eplesider, med vanlig, klassisk, kallet gårdsbruk, og, eller gårdsdrift. Noen driver med overnatting og litt andre ting, og vi kommer og tilføyer det vi kan, som er synlighet, sosiale medier, og alt dette her, mens alle de andre kommer med sine inputs på sine ting. Noen er helt... superdrevne på Innovasjon Norge og søknader og ting og tang. Det her kan vi ingenting om. Har dere formalisert samarbeid? Hvordan har dere gjort det? Gjennom noe som heter Gründernettverket, som er vel i Vestfold det startet, tror jeg. Som det er heller i front. Ja, som på en måte satt oss sammen. På samme måte som Åkerkvinnene. De ble også satt sammen i Gründernettverket. Ja. Og Åkerkvinnen er jo en inspirasjon for oss i eventyrlige tun. Har jo veldig lyst til å på en måte bli like anerkjent som de da. For når man hører om Brundlanes, så vet man jo at der er Åkerkvinnene. Men jeg har jo lyst til at når du hører om Notodden, så tenker du på bluesfestivalen og eventyrlige tun. Ja. Men hva gjør dere? Altså, fordi at jeg tror de nettverkene fungerer litt ulikt. Ja, men vi har lyst til å tilby på en måte jordnære opplevelser for turister, men også lokale. Vi har lyst til å tilby pakkemuligheter da. Du kan bo hos oss, du kan reise på sidersmaking hos Nere, du kan plukke blomster hos Ramberg, du kan reise og du kan boke loven hos Sutinnes, der du kan ha bryllupet ditt. Du kan bo i Norges eldste bolighus i tre, hos Anne på Bolksjø. Altså, at vi har alle disse forskjellige tingene å tilby, så kan du ta deg 3 dager på Notodden og få alt det, da. Ja. Men har dere laget et selskap, rett og slett, sånn at folk kan kjøpe igjennom, eller hvordan? Nå er vi fortsatt i oppstartsfasen. Vi er fortsatt i oppstartsfasen, vi har landet på navn, vi har laget en, liksom, jobbet med logo, og litt andre ting, så vi møtes nå en gang i måneden. Hvordan liksom mye av dette med synlighet og markedsføring, hvordan vi skal gjøre dette. Målet er å være klar til neste sommer da, og kunne tilby noe mer konkret neste sommer. Og så er det jo også det å, en ting er hva vi tilbyr utad til kunder, men også hva vi gir hverandre som enkeltbedrifter. Vi har hatt et lite Zoom-kurs for de andre, fordi vi ser at de har masse potensial til å gjøre det enda bedre på sosiale medier. Og vi hjelper hverandre med konstruktive tilbakemeldinger,
Vi så du gjorde sånn på nettsida, det synes vi var kult, det vil vi også gjøre. Eller sånn, hva synes de ikke burde ta i pris for det? Mm. Altså, vi hjelper hverandre i businessen da. Alle kommer med sine caser inn, og så til møtene, og så har vi en sånn runde, hva skjer hos dere nå? Mm. Vi står i dette, og dette synes vi kanskje utfordrende, hva tenker dere? Mm. Hjelper hverandre. Og så utveksler man kunnskap hele tiden, og så får litt meninger, og så er det veldig trygg ramme. Mm. Så alle kan... Men jeg kjenner meg venner også, på en måte. Ja, så det er liksom, alle kan si hva de vil, og så kan vi liksom dele alt vi vil, og uten at noen skal bli dømt, eller synes sånn og sånn, og vi er så mange kreative hjerner, så kommer det mange kreative ideer, og det er liksom en... det smitter da. Ja, og så er det litt fint at vi på en måte nå har blitt kollegaer, fordi noen er jo helt alene i sin business, mens vi er jo heldigvis to da. Mm. Men man føler seg jo noen ganger litt alene også, når det bare er meg og deg liksom. Mm. Og det å ha noen å spare med er jo viktig. Ja. Så da har vi jo blitt et lite nettverk og kan hjelpe hverandre og føler at vi er liksom, ja, en liten gjeng. Vi skal faktisk ha sommeravslutning i dag. Åh, men du, hva heter de andre? Altså, vi er jo på Syftesa gård, men hva heter de andre? Altså, vi deler gjerne, sant, og reklamerer fritt og gratis for gode krefter. Vi starter fra Nedre. Nedre Røste heter de med sider. Nedre, ja. Ja, det er det de heter. Ja, men Nedre Røste er hele navnet. Nedre Sider. Ja, sånn ja. Ja, men det er i hvert fall de som er liksom lengst ned i vannet her, og så har vi videre, så har vi Hege Tørre, som driver Sunese Ramberg gård. Mm, hun driver med sau og høner og honning. Ja, så hun driver liksom med den biten, og så har du oss som ligger her, og så har vi Ramberg gård som ligger ved siden, de driver med blomster, selvplukket bringbær skal de begynne med nå, de skal åpne gårdsbutikk nå i sommer, de skal også ha åpen gård og litt arrangementer, så de er vi også mye mer rundt her, og så videre så har vi da Sutines som driver med selskapslokaler, og så har de også en overnatting, og så har vi videre Anne Bolkesjø som driver da også med, hun har en kjempeflott gammel gård, hvor de også har Norges eldste trehus, som er helt nyoppusset. Fra 1220. Ja. 1220. Mm. Mm. Det er helt utrolig, så de har renovert det nå fantastisk fint. Ja, fått masse støtte av Riksantikvaren, og det har blitt utrolig vakkert. Ja, det var flott. Ja. Så det er liksom andre som går lengst unna, men allikevel så er vi... Ja, vi er liksom litt i samme båt, så allerede det. Altså, det som er det fine med nettverket er at igjen man vil hverandre bare det beste. Ingen, selv om noen av oss har flere overnattingsplasser og sånn, så heier man på som vi er når det er fullt hos oss, og noen spør, kan ikke dere si fra hvis det blir ledig? Så sier vi, ja, men dra heller til Anne Bolkesjø. Du har kjempemasse flotte bygg du kan bo i der og sånn. Og så er det mange som drar til Anne, og så kommer de her dagen etterpå. Fordi de har dette, og så drar de kanskje på sidersmaking der, og så plutselig så har man liksom disse synergiene av hverandre. Vi har også veldig lyst til at folk skal komme til Notodden og ikke bare bli en kveld og reise at vi har lyst til at folk skal bli her flere dager, fordi vi mener jo at nærområdet har så masse å tilby, og da må vi også liksom si du kan gjøre det, og du kan gjøre det, og du kan gjøre det, og du kan også overnatte der, fordi da vil det gagne byen da, at flere blir her også. Ja, og ikke minst den gjesten, eller de. Ja, de får en god følelse. Men jeg synes sånn oppsummert det med gründernettverk, fordi veldig ofte så tenker man jo på småbrukerdrift som en litt sånn ensom affære. Ja. Og så det der med, altså oppsummert, synlighet og kommunikasjon, og altså heldige de som får da mediefolk inn til å liksom... Altså, den der måten man kan kurse hverandre, og de som lærer dere da om alt det dere ikke kan, så jeg tror det er en sånn, det gjør dere så mye sterkere til å bli synlig i Norge da, og ikke langt på utlandet, for det er jo det som har skjedd med andre sånne nettverk, at da har man liksom et flaggskip, i stedet for at alle sitter på hvert sitt tun, og har store drømmer, og det blir for mye, ikke sant? Mm. Nei, så det var kjempeinspirerende å høre. Ja, sånn for det. Ja, kjempegøy. Mm.
Så det vi har laget vårt eget lille nettverk nede hos oss også. Ja, så bra. Vi går internasjonalt da, så vi female farmers. Oi, det kult. Noen har store visjoner. Ja, det bra. Det helt super. Det det vi heier på. Det det å kunne drømme stort og si det. Det jo ikke mange som tør det. Nei da. Det noen må jo hoppe og bare... risikere at folk tenker at du kavidiot, men det greit. Det greit. Anita. Jeg tror vi skal ut. Vi skal en liten tur ut, ja. Da. Vi må jo... Jeg har en sånn følelse på tiden her nå. Ja, vi skravler, kom bort. Vi må få med oss disse omgivelsene, for det virkelig vakkert her på bakketoppen. Mm. Og bare når du kjører opp den bakken, så du ser det ikke før du... Og så åpner det seg. Ja. Så det må vi ut og se på. Men vi har jo også lovet at... Dere skal gi oss litt sånn oppsummert tre tips for å lykkes på sosiale medier, som dere både har gjort, og det skal bli gøy å følge dere videre også. Mm. Ja. Skal vi spare det, eller skal vi, jeg synes vi skal kanskje runde det her inne nå, før vi går ut i det grønne? For da går vi jo litt mer inn sånn, kikk på dyr og hagen, altså dyrkinga og selvbergingsdelen. Jeg tenker jo det første tips, kan jeg begynne? Du kan begynne. Ja. Det sånn med slåss innen det her med å ta ordet. Nei, det går bra. Det går så fint. Ja, nei, det første og kanskje det viktigste som jeg veldig opptatt av begge to, jo at man må se på følgerne sine som potensielle kunder. Når du driver en business for deg selv, når du gründer eller har en landbruksbedrift, sånn som vi har, så... det en så viktig markedskanal. Og med en gang du tenker at de 18.000 som her nå, da, ikke bare følgere, men potensielle kunder hos oss, så gjør det at man endrer litt mindset, da, og skjønner viktigheten av å bruke tid på det. Mm. Mm. Sant? Ja. Enig? Enig. Og det jo det, og for å fullføre det, så liksom, det handler om veldig mange bedrifter som jeg ser på sosiale medier forventer bare, de vil bare få av følgerne sine. Funker veldig dårlig, dessverre, fordi vi lever i så reklamatisert, jeg vet ikke hva jeg skal si, men det er bare reklame overalt, på alle kanaler. Så det vi på en måte opptatt av, og det faller oss naturlig, jo nettopp det å gi, og by på oss selv, og dele mye av oss, som gjør det da at også at det terskel for å kunne gi noe tilbake til oss fra følgerne våre, er kanskje litt lavere. Fordi de føler de får så mye av oss, ja. Nettopp fordi vi byr på oss selv, og det det vi kan. Det det vi kan gjøre for følgerne, jo å svare på meldinger, engasjere oss i retur igjen. Og da det lettere å få, og nettopp at noen har lyst til å komme og bo på hytta eller utsikten her, gjør det jo på en måte bare at... Ja, det lettere å få det til. Og det lettere for folk, at folk har lyst til å gjøre det, fordi de har lyst til å oppleve det. Når de føler på en måte at vi har bjudet på det. Ja, absolutt. Er det tips 2, eller vil du ta... Nei, det fortsatt nummer 1. Det fortsatt tips 2, som jeg mener på det aller, kanskje det aller viktigste med sosiale medier, at man må ta det på alvor. Og man må investere tid. Det hjelper veldig lite å drive sporadisk med sosiale medier, hvis man har en ambisjon om å vokse. Sosiale medier er designet sånn i dag, at du blir straffet hvis ikke du aktiv. Det betyr at algoritmene ser bare, oi, det kan vi se hvis vi ikke har lagt ut noe på en uke, så blir du bare opp. Da forsvant engasjementet igjen, så må du bygge den opp igjen. For da må du vise at, hei, hei, jeg er inne, jeg er aktiv, jeg legger ut ting. Kontinuitet er jo viktig, liksom. Så hvor mange ganger i uka? Altså, gjerne hver dag. Helst hver dag, hvis man skal ha det. Det å prøve å gjøre litt variert innhold. Vi tester hele tiden. Senest i går la vi ut en helt... ny type video, en ny type video som vi vanligvis ikke har laget før, fordi vi har vært litt mer sånn at det skal være at alt skal skje på en video, men da har vi delt den opp i to, fordi det har vært så mye å dele. Og at vi har valgt litt mer snakkende måte at vi snakker til kamera på, i stedet for noe annet. Og fordi nå vet vi litt andre ting som funker, andre type formater da, på video,
som funker, som hele tiden så driver med sånn testing. Mm-hmm. Ikke sant? Hvordan, for å utvikle seg. Ja, for at følgerne også føler at de får noe nytt. Mm. Så selv om en type video ikke får like mange likes eller like mange dette, så har det ikke så veldig mye å si i det store hele. For det viktigste er at folk skal bli underholdt. Mm. Folk må enten bli underholdt, lære noe, eller få noe. Ja, eller bli inspirert. Ja, eller bli inspirert. Mm. Så det er liksom, det er jo de faktorene som er viktige å tenke på. Mm. Og av og til så prøver vi også å dele bare øyeblikk fra ting som skjer her, som ikke teksten eller noen ting, er ikke så veldig man lærer ikke så mye. Ja, det er ikke kjempe mye lærdom i ikke det. Ikke sant, når katten og hunden lå og koste, ja. Så er det et sett og hyggelig øyeblikk. Ja, så folk... Mest for å vekke en hyggelig følelse. Ja, nettopp. Ja. Og det er jo å gi en følelse. Ja, ja. Og, nettopp. Og mottakeren får en god følelse, og det er jo en verdi. Absolutt, absolutt. Og det er jo nettopp det at å se på det som en del av jobben. Ja. Mm. Hvis man har en ambisjon om at dette skal funke som en del av mediet som du... Markedsføringen eller sånt, så må du investere tid. Mm. Og ja, det er lett å si, men det tar så lang tid, jeg har aldri tid. Nei, du prioriterer ikke tid. Mm. Det er det velge. Som er viktig, og vi snakker også om det, at av og til så kan vi snakke, vi må redigere den videoen, og da tar vi oss selv i Lise bare sånn, ja, vi må huske at vi må investere tid, vi må gjøre dette nå, vi må sette oss ned begge to og se på dette som et, og svare på en mail, så skal vi redigere den videoen. Og det tror jeg er viktig i det store hele. I går kveld, når vi brukte så lang tid på å redigere, brukte 3 timer på det, så føler jeg kanskje at det er litt sånn, nå har jeg bare gjort dette, og så er jeg sånn, nei, jeg har jobbet. Ja. Det er jobb, ja. Og det må jeg minne meg litt på. Men jeg kommer til tredje beste. Men jeg har et spørsmål til, tips 2, for jeg er jo nysgjerrig. Ja. Du sier mye video. Er det video som er det viktigste? Og kjører du som reels, kjører du som stories, kjører du som innlegg? Eller er det mix? God mix. En god mix. Det er jo det vi har fått også tilbakemelding på når vi har liksom spurt litt hva vi har nå. Vi har en vennegruppe som er kritiske, som vi liksom ofte liksom, hva synes dere nå om innholdet på Skiftes der går? Mm-hmm. Og så sier vi bare, ja nei, nå har det vært lite gjør-det-selv-prosjekter. Ok, ja, men da kan vi tenke på det. Og så, eller nå har det vært mye video, eller nå har det vært mye bilder. Så det handler om hele tiden å tilpasse og variere. Video gjør det nok best per dags dato i Instagram. Mm. Det er nok det som sprer seg lettest, og flest får sett det. Mm. Men så synes jeg også det er veldig koselig å krydre mellom de reelsene da, som man ofte legger ut, med bildekaruseller av sånn glimt fra hverdagen for det. Ja. Folk har jo lyst til å bare se hvordan vi har det i hverdagen. Og det kan være bare sånn små ting på tunet, eller ting vi driver med. Så det er jo en god mix, og så prøver vi å dele litt på story hver dag. Enten at vi prater, blir med på dagen vår, eller dyre innhold, eller ting som gjør gale, eller reposter ting som skjer på utsikten fra gjestene. Så litt aktivitet skal det være hver dag. Mm. Og så har vi i hvert fall, prøver vi i hvert fall å ha en post i uka da. Altså en video eller et bilde. Ja, som minst, ja. Minst. Det er det vi prøver å ha som minstemål. Sånn som nå, så er vi liksom, nå har jeg produsert nok innhold til å publisere kanskje 3-4 poster denne uka. Og da gjør vi det. Og det er, liksom, det er jo målet hele tiden å være der. At vi vet at for hver video man legger ut, så får du x antall nye følgere. En måte å vokse på, ja. Ja, og det er liksom, og det handler litt også om nettopp med denne hele tiden balansen. Og så er det viktig å blande inn det reklameinnholdet vi skal dele, som vi tjener penger på, må også blandes inn organisk, sånn at ikke det kommer etter hverandre, ikke sant? Ja. Og vi har minst mulig reklameinnhold, men det er jo selvfølgelig også en inntektskilde. Ja. Og vi velger jo bare samarbeidspartnere som passer til oss, og som vi kan stå innenfor, der innholdet blir genuint, da. Ja. Du ser ikke oss reklamere for en Colgate-tannbørste. Nei, hvis du skjønner. Det skal passe det gjør vi ikke. I merkevaren. Men liksom, men selv om dere er opptatt av rene tønner. Ja, det gjør vi. Så ja, så det var nummer 2. Ja. Og nummer 3 er jo å være
Jeg lurer på hva du skal si nå. Ja, jeg prøver bare å tenke det som mest fornuftig. Det, ja, det er så mange ting, men ja. Det er mange ting, men det som er jo, tror jeg, viktig, er jo at mange blir redde for å publisere. Det å ikke være for streng med seg selv. Ha litt lav terskel, kanskje, for å bare få ting ut. Og tørre å prøve. Det går jo tilbake til dette med å tørre. Og gå ut fra det komfortable. Mm. Noen kanskje... Og tørre å være litt personlig, gjerne. Ja, altså i den... Fordi det har vi skjønt at det er jo ikke på en måte for alle. Det kommer like naturlig at å snakke til kamera eller dele noe der. Men så fort folk klarer å knytte en ansikt til det man legger ut, så vil folk koble det opp som noe positivt. Så hver gang de ser ansiktet ditt, så vet de at ok, men da kommer det noe innhold som jeg liker. Og det å tørre, vi gjør ofte det, er jo på en måte det at vi har en video av noe søte dyr, og så tenker vi, ja, men det er en story som vi legger ut, og så legger vi ut på story, og så bare bomber det ut av meldinger, så tenker vi, ah, det hadde vært en perfekt reel, men da kan ikke vi legge det ut på reel, for da har vi lagt det ut på story. Men det kan man jo. Jo. Jo da, man kan det. Og det er jo litt det, er jo at man må ikke ha for mange regler for seg selv. Ja, ja, men det handler om nettopp å være kritisk, og det er liksom det å tørre å på en måte, men nå har vi valgt å dele det på story, da er det greit. Da er liksom x antall tusen som har sett det, og da må vi finne på noe annet å legge ut der. Og så lærer man av det, og så av og til så tenker vi, åh, dette er en perfekt reel. Så legger vi ut som reel, og så går det ganske dårlig, og så blir vi sånn, åh. Den kunne vært story. Det kunne vært en story. Også, ja. Men det er sånn, man lærer så masse underveis også. Men jeg tror det siste rådet er da kanskje å være liksom, ikke ha for mange regler for seg selv. Våge å prøve. Og våge å prøve. Mm. Kaste seg litt ut i det. Eksperimentere, ha det gøy med det. Ja. Liksom, ikke, ja. Ikke skulle være så forbannet perfekt hele tiden. Nemlig. Og, og så lenge man liker å inneholde man del av selv. Det er det viktigste. Megaviktig. Altså, jeg ler av Lise som kan sitte og le av videoer av seg selv, som vi legger ut på story eller noe sånt, og så kan hun sitte bare, ha, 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 dette var gøy, liksom. Vi legger aldri ut noe vi ikke liker selv, liksom. Nei, nei. Så det er jo, ja. Og det er som, oi, her var de søte. Her var katten og hunden søte, liksom. Ja. Altså, vi synes det er koselig med det vi legger ut. Ja. Og hvis noen ikke synes det, ok, da er det greit. Da synes du ikke det. Det er vår greie. Ja. Ja. Og det er litt med det å tørre å være trofast på en måte det man gjør. Ja. Det er jo vi. Og for oss er det liksom, som sagt, Lise som er programleder. Og for meg som jobber masse i media, så er det veldig lett å skru på den der «Hallo! I dag er det en superfin dag!» Og bare skru på den der kjempe-sjarmerende greia. Men også fordi jeg jobber i barne-tv. Så jeg kan gå veldig lett inn i barne-tv-mode. Ja. Snakke til barn. Og så må jeg sånn, åja nei, følgerne våre er ikke barn. Man må ikke skru av den. Og gi oss en. Sånn. Velkommen til Bakbananas. Ja. Ja, men det var så morsomt å se det. For det som du sier, det er den rollen man skrur på. Man kan hoppe inn i, mens... Og det har jo vært kjempeopptatt av, at det skal vi ikke ha. Vi skal bare dele at vi kan være litt nær på. Det trenger ikke være perfekt, at jeg kan stå og hoste litt i bakgrunnen, mens Lise prater. Altså sånne type ting som, det skal ikke være så perfekt. Det har vært vi veldig opptatt av. Og tusen takk for at du deler. Det var meget matnyttige tips. Vi skal ta det i bruk alle sammen. Ja. Men har dere bare funnet på dere selv? Jeg må spørre om en liten ting. Ja. Har dere noen forbilder? Når dere har bygd opp deres univers. Ja. Ikke direkte på... Ikke sånn i dette gage-prosjektet, men sånn, vi har jo noen som vi ser på sosiale medier som vi synes gjør det veldig bra. Ja. For eksempel en venninne av oss som heter Helene Mo på Instagram, eller Helene Myhre. Hun er sånn reiselivsprofil. Ja. Reiser Norge rundt og deler det. Ok. Veldig god på å skape engasjerende, fargerikt innhold. Ja, fantastisk. Og veldig flott, liksom. Og ærlig. Så det kan man av og til si, og vi diskuterer ofte med hun også. Hun kan jo komme og gi oss tips, liksom. Mm. Er det andre vi tenker sånn... Nei, det er jo mange, liksom, for meg. Jeg kan sitte og se på hvordan folk redigerer bilder. Ja. Og det kan være veldig mange forskjellige. Og liksom, hos den fotografen så likte jeg liksom hvordan...
lyse toner ser ut. Og da kan jeg prøve å redigere bildene litt sånn neste gang jeg skal redigere, eller... så det er viktig å bli inspirert, men ikke kopiere. Ja, ja. Og det er ikke på sosiale medier bare, men vi er jo helt forelsket i Clarkson's Farm. Synes det er en fantastisk serie på Prime. Elsker jo ærligheten og alt de viser. I tillegg så ser vi også en serie på SVT. Svensk par som har flyttet på gård. Heter Hjelpi og kjøpt en bondegård. Som vi kjenner kan veldig igjen i. Ja. Vi kan relatere veldig til de. Så det... Ja, vi finner masse inspirasjon da, i å liksom se andre. Ja. Og så gå for drømmen da, på en måte. Men vi har liksom ikke funnet noen... Så det vil vi gjerne ha tips om, hvis det er flere... Ja, noen som driver med akkurat det vi gjør, liksom. Ja. Men det er bra da, at de kjenner noen som gjør akkurat det. Ja, jeg har det bra. Men det er jo litt at vi har ikke funnet noen i Norge som... gjør akkurat det vi gjør. Det er mange som driver med hage og dyrking og alt dette. Mm. Men liksom den der to stykker som lærer liksom alt fra scratch og prøver liksom å få det til. Vi har ikke fått noen som liksom har det finnes profiler, men de deler en gang andre hver måned, hvis du skjønner, og det er ikke like aktivt som vi gjør. Men vi blir inspirert. Inspirert på andre måter da. Ja, absolutt. Ja, ja. Mm. Det må vi jo bare melde litt ut, og når jeg sitter og tenker på dere, fordi det er ikke lenge siden vi var på prestegården i Froland. Mm. Han var sånn jegerpilot, og hun var sykepleier, og de bare kjøpte 300 mål. Ja, oi, såpass. Og vedfyrer en hel sånn prestegård, og har lært seg alt fra scratch, som dere sier i YouTube. Så de finnes der. Og de skal ha event til høsten. Ja, ikke sant? Sånn. Vi burde koble oss sammen. Så prestegården i Froland, tror jeg kanskje dere også hadde likt. Ja. Veldig hyggelig folk. Ja. Men vet, Froland er på vei til Kristiansand. Ja, det er det. Ja, ikke sant? Hvor lange skrippen innom det? Ja, vi tar en tur når vi skal ned og besøke svigers. Ja. Men nå gleder vi oss til å gå ut til sola. Vi tar med kamera ut. Dette kommer til å bli vår lengste episode ever. Og det er helt fint. Ja! Ellers så blir det to. Ja, det kan godt være det blir to. Ja. Men da går vi ut da. Snidel. Hei. Igjen, Sino. Dette her ble så hyggelig. Og vi skravlet så mye at vi må dele opp denne videoen i to. Så... neste uke så får du sett hvordan de faktisk har det ute på gården. Vi får en full omvisning, og det er så fint. Så bare glede. Bli med oss på en rundtur på Syftestad gård. Ja, følg Syftestad gård på Instagram. Følg småbrukerne på Instagram, og følg oss gjerne både på YouTube og Spotify. Da blir vi kjempeglade. Og i hvert fall hvis du i tillegg sier 5 stjerner, da blir vi glade. Enn så lenge. Ha det!